I historiene om tungtvannsaksjonene på Vemork fremstilles norske myndigheter som om de ikke vet noe om sammenhengen mellom tungtvann og atombomber. Her skal jeg vise hvorfor dette ikke kan være tilfelle, og hvorfor det mer sannsynlig at norske beslutningstakere forstod dette allerede høsten 1939, altså før Norge ble invadert. I denne korte filmen skal jeg gjenfortelle de viktigste episodene som ledet fram til tanken om at en norsk atombombe kunne produseres etter krigen, og historien begynner i 1906. I 1906 hadde Norsk Hydro nettopp blitt grunnlagt av forretningsmannen Sam Eide og fysikkforskeren Christian Birkeland. Dette året skriver Birkeland et brev til den svenske styreformannen Wallenberg, der han, oppsiktsvekkende nok, tilbyr Wallenberg et atomkraftverk. Birkelands tekniske plan er gått tapt, men han tuller ikke når han skriver at hvis man oppløser atommassen i en kilo kull, så vil man utløse en energi som er større enn når man forbrenner 1000 tonn av kullet på en vanlig måte. Wallenberg sa takk, men foreløpig nei takk, og foreslo at man inntil videre konsentrerte seg om å produsere kunstgjødsel, men ideen var altså på bordet. Tanken om at denne uhorvelige energimengden kunne utløses i en eksplosjon ble fremstilt av science fiction-forfatteren H.G. Wells i 1914. I boka The World Set Free lanserer Wells begrepet atombombe. Han beskriver hvordan denne bomben vil gjøre det slutt på alle kriger, fordi ingen lenger kan vinne en krig uten å utslette seg selv også. Wells var en personlig venn av Winston Churchill som begynte å fantasere om bomber på størrelse med ananas og som kunne utslette en hel bydel. I mellomtiden vokser Norsk Hydro fram i Norge som et stort industriselskap som ikke bare produserer gjødsel, men også eksplosiver til våpenindustrien. I 1932 heter Hydros generaldirektør Axel Aubert. Han har en lang fortid innen norsk sprengstoffindustri før han kom til Hydro. Han har også en doktorgrad i kjemi og sitter i styret for Nordisk Kjemikermøte, en kongress av Nordens viktigste forskere innen kjemi. Den avholdes på Universitetet i Oslo, og det er viktig å stille med kremen av norsk forskning. Valget faller på professor Ellen Gleditsch. Hun er en personlig venn og student av den verdensberømte Marie Curie i Paris, og har jobbet med stråling og radioaktivitet i mange år. Så kjemikermøtet åpnes med et foredrag av nettopp henne om uranforskningen, og på scenen ledsages professor Gleditsch av professorene Leif Tronstad og Odd Hassel, som samme år overtaler Norsk Hydro til å produsere det nyoppdagede stoffet tungt vann. Tungt vann, eller deuterium, er bare en type vannmolekyl som forekommer i små konsentrasjoner i naturen og ble oppdaget i 1931. Men hele poenget med konsentrert tungt vann er at det påvirker stråling. Helt konkret så bremser tungt vann nøytroner og legger til rette for en kjedereaksjon i uran. Det er denne kjedereaksjonen som trengs for å lage en reaktor som i sin tur trengs for å lage en atombombe. Tungt vann beskrives ofte som et biprodukt til gjødselproduksjon. Dette er ikke helt riktig. Den samme prosessen kan imidlertid brukes til å produsere tungtvann, men da må man ønske det veldig. Norsk Hydro ville dette så gjerne at selskapet investerte i et stort anlegg på Vemork, og samtidig i 2 doktorgradsstipendiater på Universitetet i Oslo. Hydro var intenst involvert i forskningen på tungtvannets effekter på stråling utover på 1930-tallet. Mange norske forskere, blant dem Odd Hassel og Leif Tronstad, var en del av verdenseliten innen nukleærkjemisk forskning. Tronstad publiserte artikler om tungtvann i tidsskriftet Nature, og hadde mye kontakt med de fremste forskningslaboratoriene som drev med kjernefysikk. Da den franske uranforskeren Joliot Curie fikk Nobelprisen for sin forskning på kjernespaltning i 1935, holdt han et foredrag som advarte mot konsekvensen av denne teknologien. Ellen Gleditsch var en nær venn og medarbeider av Curie-familien, og kjente naturligvis til disse tankene. I januar 1939 var det klart for alle forskerne at atomet kunne spaltes, og at de 2 neste skrittene ville være å produsere først en reaktor og deretter en bombe. Den tyske hærstaben kastet seg over denne muligheten og bestilte mye tungtvann av Hydro. Den tidligere våpenhandleren Axel Aubert må ha visst hva tyskerne ville med tungtvannet, for denne sommeren brøt det ut krig i Europa. Axel Aubert sa ikke bare nei til tyskerne. Han innstilte produksjonen av norsk tungtvann og gikk til sine franske eiere og fortalte dem om hva tyskerne hadde fore. Og dette resulterte i at den franske hemmelige tjenesten gikk rett til Hydro og kjøpte hele beholdningen av tungtvann som ble smuglet ut av Norge en måned før tyskerne invaderte.
Tungtvannet ble smuglet gjennom Skottland, så de britiske myndighetene var også informert om saken. Så med andre ord, Tyskland, Frankrike og Storbritannia visste alle sammen hva tungtvannet var og hva det skulle brukes til i 1939. Det mulig at Norge ikke visste? Det mulig at våpenhandleren Aubert gikk og bar på dette alene? Selvfølgelig ikke. I november 1939 skriver en intern avis i landsorganisasjonen, altså LO, om atombomben. I avisens redaksjon sitter eliten i Arbeiderpartiet, som også sitter i regjering. Og bomben beskrives med stor teknologisk innsikt av noen som vet eksakt hva dette går ut på. Samtidig skriver forskeren Odd Widerøe på en artikkel om hvordan man kan lage et atomkraftverk i praksis. Artiklen publiseres på norsk i et tidsskrift redigert av Norges fremste fysikere. Uheldigvis utkommer tidsskriftet samtidig med tyskernes invasjon i Norge, men tanken må ha vært i omløp blant forskerne i flere måneder minst. Det antagelig denne tanken som gjorde at verdens mest berømte ekspert på området, den danske professor Niels Bohr, gjester Ingeniørforeningen i Oslo i april 1940, 4 dager før invasjonen. Her snakker Bohr utførlig om atomteknologien, men forsøker å dysse ned spekulasjonene om en bombe. Spekulasjonene imidlertid ikke mindre enn at Bohr blir invitert til en egen middag med kong Haakon, der dette antagelig var et tema. For den 8. april om kvelden, etter å ha møtt kongen, går Niels Bohr på danskebåten. Uten at han har oppdaget det, møter han den tyske invasjonsstyrken ute i Skagerrak, men når han kommer til København, Danmark allerede okkupert. Bohr mottas av en skrekkslagen atomforsker Lise Meitner i København, og de telegraferer umiddelbart til sine forskerkolleger i London. Dagen etter, den 10. april, grunnlegges det brittiske atomvåpenprosjektet med et kodenavn som tatt fra telegrammet til Bohr. Bare få dager etter sitter franske og britiske militære rådgivere i hovedkvarteret til de norske styrkene ved Lillehammer. I kampene mot tyskerne bryter det løs en krangel imellom dem. Den franske militærattachéen vil rykke fram til Rjukan for å stoppe tyskerne fra å overta tungtvannet. Franskmennene beskylder britene for å ha et Narvik-kompleks. De vil gjerne fram til Rjukan, men det ikke så lett å rykke fram til Rjukan fra Lillehammer midt i kampens hete. Og nettopp derfor får den norske overkommandoen beskjed av sine allierte om å sikre Rjukan. Stedets kommandant, kaptein Finn Nagel, får beskjed om å holde Rjukan på norske hender ved alle midler. Senest her forstår sentrale personer i både regjering og i forsvarets overkommando hvilken strategisk betydning tungtvannet og Rjukan har. Tungtvannsaksjonene begynte ikke i 1942, de begynte allerede under felttoget i 1940. Garantien for slagordet «Aldri mer i 1940» innebar deretter en interesse for en norsk teknologisk kapasitet innen atomvåpen. Og antagelig visste Hærens våpentekniske korps om dette lang tid i forveien, men den fortellingen kan du lese mer om i boka «Atomlandsbyen» som jeg utga i 2021.